fehlen heute. Hallo! Velkommen til strikkepodcasten Torette og en vrang. Vi er tre søstre som sitter og prater om strikking og opprekk og garn og litt annet fjas en times tid. Jeg heter Karianna, og jeg er den mellomste søstra. Måtte du tenke deg om det? Ja, nå måtte jeg tenke litt. Jeg heter Vigdis, og jeg er den yngste søstra. Jeg heter Inghild, og er den eldste søstra. Og vi er ifra Kvelle, som ligger i Larvik kommune. Ja. Og her er pinse. Ja. Sola skinner, og det blåser. Ja. Flagget står rett ut. Ja. Mm-hmm. Og hvem episode er, jenter? Midt i ni! Da må vi finne på noe lurt. Ja. Til neste gang. Til neste vi må gang. Det. Ja. Det må vi. Skal vi holde det litt på pinnebenken da, siden ikke vi har, vi har jo ikke noe klart? På, vi har jo ikke finnet på noe enda, så vi kan jo ikke love noe hva det blir når ikke vi vet det selv. Nei, det er litt vanskelig. Ja. Men vi tar det litt på hæren, det er liksom sånn vi er formet, og så, ja, tar vi det derfra vi. Ja. Men hva har du på da, Vigdis? Ja, jeg har jo på meg min Vilfreda, som hadde jeg den forrige gang også, tror jeg. Du hadde den ferdig. Jeg hadde den ferdig, men du hadde den ikke på deg. Hadde jeg ikke den, nei. For da hadde du den andre, den ryschen. Med garn fra Værbitt. Det hadde jeg. Stemmer det. Fader du huset? Ja, det var, nå tror jeg det er brukt opp allerede. Se med klager. Når du bruker det opp så tidlig. Jo, det er det. Nei, jeg har jo på meg min Vilfreda, som jeg har strikket i tynn, Peer Gynt og pløm. Ja. Ja. Så det var jo den som er litt alternativ her oppe da. Mangler, jeg satt og kikket på den i stedet. Det kan jeg, når du kan sno og sy en bord. Ja, men kan jeg ikke bare ha en sånn? Jo da. Men hvis det irriterer meg? Nei, det irriterer ikke meg. Jeg ser ikke så godt akkurat. Nei, jeg er jo heldigvis at det er litt under den... Der jeg er størst akkurat der. Ja, der du begynner å gå inn. Så for meg så gjør det ikke noe. Nei. Hun glemte, men jeg glemte. Ja, jeg glemte jo den der mønster nummer 1, liksom. Den skulle jo også vært gjentatt her nede. Men den genseren er det litt... Nå oppdager Karianne noe annet feil på den her i sted også, da er det så nøye. Nei, den, du hadde det så inderlig travelt. Ja. Og så var det så mye som skjedde. Ja. Og det gjenspeiler den genseren. Ja. Kan vi si. Ja, det kan vi si. Men den er fin. Ja da. Du var så fresk og fin når du kom her i dag. Ja, det har hatt med en kjole med litt freske farger på. Ja. Under her. Ja. Men ja, Vilfreda og Venker også. Det er det. Og dere har vel som vanlig ikke noe strikk på det? Nei. Jeg er varm. Ja. Men... Ja, du sitter jo her og vifter. Ja, jeg gjør det. Men det er noe sånn der. Ja. Jeg kan ikke kle meg. Nei, det... Jeg kunne tatt meg en lang og kort arm, men ja, vi ser hvordan det tar i vei. Ja. Det må jo skrive. Kanskje det blir et sceneskift? Ja, det kan jo skje. Hvem vet? Følg med, følg med. Kanskje det er surprise neste uke? Kanskje. Men Inghild, nå er jeg så spent på deg. Er du ferdig siden sist? Ja. Ja, det er ikke mye. Det er veldig lite, faktisk. Ja. Vi har liksom vært litt travle. Ja. Jeg har ikke hatt strikkeløst. Nei. What? Jeg har holdt i pinnene sånn, altså ikke. Nei. Jo, løst da, her. Men jeg har jo hatt det litt travle. Jeg holder jo på litt i hagen og sånt nå. Mhm. Og da, når jeg kommer inn da, så er jeg noen ganger så sliten at jeg holder i strikketøyet, men jeg strikker ikke. Nei, jeg lov det. Men jeg har strikket noen få lapper. Ja, lapper. Til det her teppet. Teppet? Ja. Lapper? Det er jo forberedelser. Forklar. Ja,
kanskje dere bedre på det enn meg. Men det forberedelser til den gul sløyfe-aksjonen som skal være... Ikke, det gul eller gul? Gullsløyfe. Gullsløyfe. Den selve greia vel I september. Og det her Margretes hobbykrok. Margrete har annonsert at hun ønsker lapper strikka, og så skal hun ordne med å sy sammen lappene og lodde ut teppet. Og inntektene går da uavkortet til den aksjonen. Det jo også flere andre ting som skal skje I forbindelse med den. Ja, jeg tror du må ligge under en stein for ikke å få med deg at det skjer noe nå. Ja, gullsløyfe. Gullsløyfe. Og der Tante Grete strikker involvert, den glade tråd involvert. Garnologi involvert. Ja, det mange. Stulenstrikk. Ja, ja, den må jeg få bestilt. Stulenstrikk. Mm. Ja. Det skjer sikkert veldig mer mye, også, som kanskje ikke jeg har hørt om. Det skjer I september. Men lappene må vi jo begynne å strikke nå, ja, sånn at Margrethe skal rekke å sy det sammen og ordne med det. Så jeg har strikket 5 lapper til det teppet. Ja, det veldig bra. Det har jeg gjort. Hvordan farver har du brukt da? Nei, det her rester da av sokkegarn. Og det var, hun sa vel at det var cirka 6 gram som trengtes, så det jo veldig lite som trengs. Ja. Så jeg hadde noen sånne små... Nuggets. Så her har jeg en I rødt og rosa. Og så det her min favoritt. Den synes jeg så vakker. I lilla og turkis nyanser. Og blå. Er det fra... Jeg ikke sikker på hvor det fra. Det var bare en liten rest. Og så det en helt ensvarvet korallrød. Og så det en I skikk. Lollipop-farver med rød og oransje. Og så en I lilla nyanser. Når du først står der, kan du holde opp min. Jeg har bare rekket en så langt. Den var vakker. Men det I Garnfenes lollipop. Ja. Ta min nå da, mens du står der. Jeg rester fra Vertices Unite. Nydelig lilla. Nei, det rosa. Ja, rosa. Og så det en I burgunder eller mørkrosa, jeg vet ikke hva du... Jeg vil jo si mørkrosa. Ja. Fin var den I hvert fall. Men da har jeg 1, 2, 3 pluss 5, det 8 lapper. Da har vi 8 lapper. Ja, så vi skal vel strikke noen for flere, og så sender vi... Vi får vel ta noen til. Ja, og så sender vi... Men skulle trådene festes? Ja. Det sa hun. Ja. Så vi oppfordrer jo alle til å bidra med noen lapper da. Og da, fremgangsmåte, det skal jo være I sånn... Fingering? Ja, men jeg tenker på metoden. Hva heter det? Domino? Domino, ja. Domino-strikk. Og Margrethe har lagt ut en sånn kort episode med beskrivelse av hvordan det gjøres, og hva slags garn og hvor det skal sende seg og sånn. Så alt finner dere der. Da kan du legge inn, I en tråd på Ravelry, kan du legge inn lappen, en ja. Og en lapp som du har strikket, så du med på en trekning av en premie. Men det jo en veldig god sak, så det jo fint. Og så jo, alle har jo sikkert har rester, noen rester liggende som kan brukes. Ja. Ja, det vet du. Ja, og det jo så fort gjort og veldig moro. Så det var det. Det var det. Det var det vi hadde ferdig alle sammen. Eller Karianne har en ting til. Jeg har en ting til. Jeg har strikket Baker's Twine. Nå tenker jeg dere overrasket. Lekkert. Og så har du sydd hempe. Jeg har sydd hempe, for jeg klarte ikke å bestemme meg hvordan det her skulle være. Ja, men det ble fint det med sydde hempe. Hold litt lenger frem for det. Så det ble sånne skikkelig, ta litt lavere så ser jeg hempene der, ja. Det ble skikkelig sånn sommergryteklute. Se de matcha neglene. Oi, oi, oi. Å, herlighet. Se på det, du. Ja.
Det var lekkert. Det var veldig lekkert. Ja. Så jeg henger i bak døra sammen med de andre. Ja. Så det er det jeg er ferdig. Jeg synes nesten det er litt rart. Vi pleier jo liksom å ha litt mer. Du pleier å ha. Men vi strikker jo på så mye rart. Ja, og så strikker jeg jo på litt sånn større plagg. Ja. Men likevel. Men vi er litt lei oss sist da, for vi hadde i det øyeblikket vi skrudde av kamera, så vi glemte å vise garn vi hadde kjøpt. Skal vi ta det nå, så er det gjort. Kom igjen da. Har du kjøpt noe garn? Nei, ikke etter at jeg... Nei, bare den der værbytten som jeg... Ja. Men det viser jeg jo sist. Ja. Ingel, du får begynne du da. Ja, jeg har bare... Jeg var jo på strikkekafé. For første gang på aldri så lenge. Ja. Og da falt jeg for fristelsen til å kjøpe det her, den nye kvaliteten til garnfene som heter, har noen navn? Garnfenes Luxus Lace heter det. Og det er 55% Blue-faced Lester og 45% silke. Og den er bare så bløtt. Mm. Og da har vi fått rabatt på den. 800 meter, ja. På strikkekaffe. Ja. 800 meter på 100 gram. Så det er sånn som jeg strikker med nå i den andre villfreden min. Og det står ikke navn på farvene her. Nei, men det er alvedronningens kjole, tror jeg, den gula. Ok. Den andre da. Den er forskjellige sånne pastellnyanser. Og det er vel den der... Pensil. Painsley. Painsley barna, eller noe sånt. De er jo i hvert fall veldig vakre. Jeg har ikke rekt å prøve de enda. Men det... Jeg har vist akkurat... Du har da akkurat makan. Har du? Du skjønner, jeg fikk jo helt noia. For jeg ville jo ha flere. Og så begynner det å bli så utsolgt. Du raset bort da? Ja, det gjorde jeg. Så du kjøpte det samme som meg da? Ja, tydeligvis. I ettertid, ikke sant? I ettertid. For jeg kjøpte egentlig, kjøpte jeg den blå. Den synes jeg er så fin. Og det forsvant av gårde, de to som lå der på strikkekaféen. Så jeg måtte bort senere. Da hadde jeg kjøpt den og den. Men jeg har en skummel plan egentlig med det. Og da fant jeg plutselig ut at kanskje den er like fin. Da får ikke jeg bestemt. Jeg skal strikke Fysalis-sjalet. Så tenkte jeg det er sikkert fint i den pensel... Painsley-barna. Painsley-barna også. Og da kan jeg ha den gule som kant, for eksempel. Og så er jo den bare så pen. Og så på strikkekaféen så kjøpte jeg dito. Jeg lyser også. Karianne, du er jo helt crazy. Ja, jeg er helt vild, men jeg hadde behov av en god premie. Ja. Så da unner jeg meg det, faktisk. Mm. Og det har jeg ikke tenkt å preke noe mer om, den premien. Nei. Men jeg fortjente det. Her er da... Og så, når jeg skulle gå ut døra, så bare kastet jeg et blikk bort på den hylla. Og der henger altså den vakne, flotte guttestreker. Herregud, den var fin. Ja, har den ny den, eller? Ja, den har ikke jeg sett før. Er det vanlig sokkegarn? Ja. Er den ikke vakker? Nydelig. Så fin i fargen. Ja. Med bittelitt grann rosa, ja. Yes, nei, den var lekker. Mm. Og så da tenkte jeg liksom, jeg måtte le litt av meg selv da, for da hadde jeg... Kjøpte jeg liksom og måtte slå inn tre ganger på kassa da, for jeg fikk jo ikke blitt ferdig. Og da var jeg en gang i gamle dager som, ja, men blir ikke dyrt med alt det garnet de driver og kjøper? Var det noen som spørte, og nei da, hun synes ikke det ble så dyrt, for hun kjøpte jo bare litt av gangen. Ja. Så sånn ble det, litt for meg da. Hvis den deler opp litt sånn i flere kasselapper, så blir ja, det så gære. Ja, da ble det tre kasselapper på meg. Men altså... Ja.
Ja, nei, det hender en fortjener noen... Jeg har jo egentlig... Du har jo stående premier. Jeg har jo... Føler at jeg må premiere oss nesten hver uke. Ja. Så... Ja, jeg har fortjener premier. Ja, ja, litt stadig. Ja. Men hva strikker du på da, Engel? Ja, det er jo Vilfreda som har hatt hovedfokus. Ja, det er jo i hele landet. Ja, det har jeg merket meg, at der er utrolig mange som strikker. Ja, og jeg skjønner det. Og det er jo så moro at det slår an med den. Så jeg skal begynne på vrangborden nå. Jeg synes den blir veldig fin selv i hvert fall. Mm. Ja. Og det er jo opprekksgarn som jeg strikker i. Det er Arvetta og... Marsipan. Arvetta marsipan, ja. Den har jeg jo uante mengder av. I opprekk. I opprekksgarn. Og så er det lyseblå plum. Så de to sammen så blir det en sånn lyseblå nyanse. Synes du den plummen røyter fælt? Jeg synes den røyter når jeg strikker med den, men jeg synes ikke den røyter når han har ferdig strikket. Men jeg har en teori der. For jeg synes ikke det røyter. Men jeg tror den limer mer på finull enn på tynn. Ja, så har det noe med fargen å gjøre. For den, jeg vet ikke om den hvite er farvebehandlet. Det blir jo ikke på samme måte sikkert som om den er bleika, kanskje. Kanskje. Og de andre er farget, eller jeg vet ikke. Jeg synes i hvert fall når jeg holdt på med det, så var, jeg så altså ikke ut med den der hvite plømmen. Hm. Kommer litt an på hva han har på seg, tenker jeg. Ja, jo som... da, men det var liksom sånn hår overalt i hele huset. Hm. Men nei, jeg synes ikke det. Jeg har ikke egentlig brukt den så veldig mye. Så nå skal jeg se hvordan dere ser ut nå når jeg sitter her og... Ja, du er i hvert fall veldig god varm da, for å si det sånn. Jeg får sitte litt sånn da. Karianne, er du så heit i dag? Vet du hva? Ser du, jeg svetter i panna. Er det mulig, eller? Jeg synes jo bare det er så hyggelig at ikke det er bare meg som har det sånn. Nei, så jeg veldig gleder meg til å få den ferdig. Men jeg stresser ikke med det. Det gjør jeg ikke. Når var det den? Var det 15? Nei, det var ute i juni. 11. juni. Det må jeg vel... Ja, det skal vel kanskje holde hardt. Det skal jo arme på det greiene her. De går men, så fortalt. Ja, som sagt så stresser jeg ikke, uansett frist eller ikke. Rekker jeg det, så rekker jeg det. Ja. Hvordan går det med din Vilfreda da, Vigdis? Jo, nå skal vi se. Jeg har jo min i baggen jeg har fått i bursdagspresang av Gunnirén. Og jeg er ferdig med armer, fordi at jeg strikker jo med den fra Værbit som følgetråd, den som er samme, nesten samme herligheten. Venull silke kashmir er det da, men det er sånn 800 meter. Så jeg hadde jo egentlig tanker om å få bruke opp hele nøstet. Så jeg visste liksom ikke helt hvor mye jeg hadde til rådighet, så jeg tenkte jeg strikker armene sånn at jeg... I hvert fall de er sikre. Og så er jeg egentlig der som jeg har begynt på vrangborden nå, på den første varianten, sånn lengdemessig. Men jeg tror jeg strikker litt grann til, og så lager jeg en vrangbord. Det er mye garn der. Det er det, skjønner du. Men... den er så fin. Ja. Den er så vakker. Det er den som heter Pop Rocks. Eller Pop... Oi, guri. Pop Rock. Fra... Se der, nå la jeg den der på andre siden. Da ble det verre. Har du mye du bruker på en omgang, Vigdis? Ja, jeg kan jo det, men... Og så ser du hvor mange du har igjen, liksom. Hvis du bare måler opp 5 meter og ser hvor langt du kommer med det. Nå har jeg da fått med begge bordene, i hvert fall.
Det håper jeg dere la merke til. Jeg tror du følte nøye med. Veldig nøye. Kan du bare la det garnet ligge? En her, tenkte du? Nei, bare mens vi spiller inn episoden. Ja, jeg tenkte det. For ellers må vi omrokere veldig. Ja, nei, det gidder vi ikke nå. For nå har jeg viset det fram. Men hvordan går det med din Vilfred da, Karianne? Jo, jeg har jo egentlig lyst på sånn lys, jeg også da. Men det har jeg jo ikke da. Jeg kjører... Du kan strikke en til, vet du? Ja, det har jeg hørt at det går. Mm. Farge 4126 på finull og plum. Jeg er veldig fornøyd med farven. Så jeg kan rulle meg rundt i en sånn røslung-tur på høsten. Så vil det være veldig vakkert. Og jeg har kommet til det punktet at jeg skal begynne å på en vrangbord, det også, tror jeg. Ja, det er akkurat like langt dere da. Ja. Så jeg synes den er veldig pen da. Mm. Men jeg synes at dere så veldig fine. Ja da. Men jeg, det, sånn er det jo. Jeg jo synes jo dere så veldig fine. Det er jo derfor den strekker jeg flere, kanskje. Ja, det er jo det. Mm. Men veldig fin. Veldig kjapp strikker. Hvis den har strikkeløst da. Det er noe med det. Ja. Åh, jeg ønsker at jeg... Og det er jo, som nevnt, så er det jo en sånn samstrikk som en kan være med på. Ja. Det rekker fint det, hvis den er litt på nå. Ja, litt ivrig. Ja. Ja, og strikke en innen fristen. Det er jo pinne nummer 6. Mm. Og det foregår på Ravelry. Ja, ja. Wenche Roald Design. Wenche Roald Design, ja. Ja. Og på Facebook ligger også en del informasjon. Mm. Wenche Roald Design side eller gruppe. Eller. Ja. Mm. Ja. Har du noe mer på gang da, jenter? Oi. Jeg var i 60-årslag i går, så jeg er litt sånn... Vigg, det er sånn faktisk. Ja, jeg beklager. Men... Nå er jo årskullet til Aril blir jo 60, som i år. Så nå er vi liksom i gang med... Med alle kamerater. Jeg holder på med den der Ankersen da. Ja, ja og så må du den. Nei, den har jo ikke skjedd så mye på siden sist. Men du har delt den. Ja, hadde jeg ikke det sist? Nei, det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Så fin han blir, Ingel. Ja, strikker du knappestolpe med en gang? Ja. Ja. Ah. Den er liksom ferdig montert den da? Den er ferdig montert. Det er bare å smette rett i. Ja. Og jeg strikker i sol, norsk lammeullgarn fra Hillesvåg. Og det er Ankers cardigan. Og den er også lyseblå. Jeg vil si det at det, du liksom er litt sånn... Tema. Det er et tema. Og nå er, jo, nå er jeg jo ferdig med å dele og alt, så nå er det jo bare blankekjøring. Jo, men du må tenke på de der knapphøla da. Ja, ja. Det er derfor jeg merker de nedover, sånn at jeg ser sånn cirka langt. Og så må du telle litt mer. Og så teller jeg når jeg ser det nærmer seg. Ja. Nei, når det nærmer seg, så setter jeg på en sånn... markør der, sånn at jeg må ikke glemme den, for det er så fort plutselig så har du strikket 5 forbi. Ja. Ja da, men den er veldig fin å ha sånn strikk som det. For det går jo rart. Du har jo så rett. Ja. Ja. Da startet hun på noen gang. Da kan jeg ta noen gang når vi sitter her, kanskje. Ja. Og du da, Vigdis? Ja, jeg holder på med dette sjalet igjen. Ja, og jeg fant fram, det heter Aisling by Justyna Lorkowska. Mm-hmm. Og hun heter også Letesnitt. Letesnitt. Nei, Letes. Letesnitt. Ja. Kom i 2015. Ja, det var jo ikke akkurat et nytt sjal. Nei. Men... Jeg skulle vise det til Karianne her før vi startet, og ser jo nå at jeg har gjort feil. Så jeg må rekke opp litt. Jeg vil jo ikke at det skal være sånn at Karianne ser alle feil. Nei, jeg så det selv før jeg sendte det bort. Jeg så det når jeg tok det opp. Jeg prøvde meg liksom, og nå kan jeg det vel.
liksom. Så jeg tenkte jeg skulle prøve meg uten mønster. Så kan du det? Nei, jeg kunne visst ikke det. Så jeg må pelle opp litt da, fordi at jeg har fått litt tøys i det her hølmønstret. For jeg har tatt, fått alle på en sånn skrå rekke, og så skal det jo være Anna være sånn. Mm. Så det er jo meg da. For jeg strikker i Visteria og plomme. Og så har jeg visst gjort en annen feil også. Men det er hele, den er konstant hele veien. Det skulle visst vært noen omganger her oppe, imellom. Ja, men Vigdis da, er du helt... Ja, jeg visste det. Hva gjorde det? Men jeg kan ikke akkurat si at jeg har... Jeg synes det var... på mønstret så mener jo jeg at det var på den diagrammet. Kanskje du må blåse opp skriften litt? Nei, jeg har jo ikke lest på skriften, jeg har jo bare sett på... Ja, men da står det at du skal ta seksjon A for... Oi, sånn. Seksjon A for eksempel. Ja. Før du begynner på seksjon A, så står det noe med lite skrift oh, ja. Der. Åja, oh, det har ikke jeg sett. Men da får Vigdis et helt spesielt eget. Ja, der også. Da kan du bruke det sammen med Vilfreda. Ja, ja, ja. Egen og spesiell. Vigdis er veldig spesiell. Hun er jo litt... egen og spesiell. Selv er hun. Er hun ikke det da? Jo da. Ja, på en positiv måte. Ja, det hørte oss ikke akkurat. Det er en veldig positiv måte. Det lå liksom en sånn litt undertekst der. Ja, det er fri tolkning. Fy fader altså. Men søstre du har. Det går seg til, Vigdis. Ja, du synes? Ja. Sånn rent bortsett fra at det hele sjalet egentlig er feil, så er det går seg jo fort det. Ja, men det er jo, jeg synes... Ja, men når du får blokka det, så... Ja, det blir veldig fint når jeg får blokka det, da. Ja, nei, men hvis du har gjort det... konsekvent hele veien, så har vi ikke det å si. Går fint det, Vigdis. Ja. Vi heier på deg, Vigdis. Ja, det tenker jeg. Vi gjør det. Ja. Nå skal jeg bare inn og se hva det står på den. Men du vet, det er jo så lite av skrift. Og så du som har nye briller og ting. Ja. For da står det en omgang. Rett og en omgang vrang. Hvor er det står den? Der. Så er det glemt. A, B. Og så skal du begynne på raindrops etter det der mønstret. Ja, de der kastet jo. Du skal A, B og så raindrops. Jeg trodde det bare var først. Jeg har jo det, så jeg har jo hørt det her og jeg. Ja da. Som sagt så har du gjort det konsekvent. Ja, ja. Og så er det sikkert jeg som har gjort feil. Gjør ingenting. Nei. La oss se på bildet da. På mønstret. Ja, kanskje det. Men det er jo liksom enklere å se det her på et nettbrett da. Nei, det er jo du som har rett selvfølgelig. Jeg ser jo det. Det er jo bestandig du som har rett, Karianne. Og det vil jeg gjerne ha skriftlig. Ja, jeg skal se om jeg kan få fiksa det. Ja. Jeg har begynt på et sjal til, som jeg skal gi bort til noen. Se om mørkt er. Ja, du... Og det er strikket i sjokolade med glitter og rustende olabukse fra Garnfjana. Hvis du tar det litt nærmere, kanskje? Ja, du skjønner jeg er litt stakk med det beinet, ja. Så hvis du gidder... Etter at jeg har gelert med deg. Så jeg hadde en hårete plan om å bli ferdig da, men det gikk jo ikke. Men det blir fint da. Syns den blonda nå, for nå ser ikke jeg hvordan det er i skjermen. Blonda syns, og den blir mye finere når jeg får blokka. Så blir det veldig mye finere når du har så mange omganger over der. Ja, veldig fint når du følger mønstret. Ja. Så jeg gleder meg til å få det ferdig da. Og så håper jeg det faller i god jord til
Og som skal få det, det vil jeg tro. Ja. Så jeg kjenner den mottakeren rett. Jeg vet ikke om du gjør det, om du kjenner det eller ikke. Her skal vi ikke røpe noe. Nei. Nei, det skjønte jeg jo. Ja. Og så var jeg jo akutt. I beita? I beita for en væskestrykk. Mm. Og det måtte skje. Momentant? Ja. Og jeg rakk å strikke. Vil fredag vel væskestrykk? Ja, det tar litt mye plass. Ok. Og så skulle jeg sitte på et venterom, og der var det liksom, nei, jeg vil ikke det. Da er det mer enklere med en sokk. Og jeg er jo med i den Handmade Sock Society. Helen Stewart. Ingel hadde sine ferdig sist. Nei, en hver jeg hadde. Og har du den andre ferdig da? Nei. Har du ikke, nei. Og jeg nedstrikket på da, for jeg tenkte jeg måtte forte meg. Her frykta jeg det garn ukjent. Jeg husker ikke hva det var, for det hadde jeg nøstet opp, og så hadde jeg ikke tatt vare på label. Men det er et sokkegarn, så alle feier Jonas, eller kruttrøyk, eller svartrøyk, eller hva det heter. Det heter garnfjana. Men jeg husker ikke. Men Ingel så er det mye lettere å se på da, siden jeg har veldig mørkt. Så jeg har kommet et lite stykke da. Det er jo den ferdige sokken. Ja. Og så har jeg begynt på nummer to. Jeg er nesten like langt da, på TV 2. På TV 2, ja. Oi, oi, oi. Ja. Så de er veldig moro å strikke, egentlig. Ja. De heter, hva heter de? Husker du det? Nei. Nå gikk jeg litt i svart, vet du. Et eller annet med sand, vil jeg si. Shadowbox socks. Shadowbox socks. Ja. Veldig fine. Ja. Og nytt mønster der kommer jo til uka. Ja. Så da er det bare å strikke. Ja, det er egentlig bare å... Skal du legge det inn i samstrikken da, Inger? Ja. Ja. Jeg tror det. Skal du? Jeg tenker det, hvis du skal. Ja. Ja. Er det noe frist der, eller må vi... Ja, det er en frist. Men jeg tror den fristen er rett etter et nytt mønster kommer. Okay. Men jeg tenkte jeg skulle... Ja, da får jeg strikke på den i kveld, da. Ja, men jeg også tenkte det. Så da har vi et par innen uka i rommet. Mm. Strikker dere på noe mer, da? Jeg strikker ikke på noe mer. Ikke heller. For jeg strikker jo bakover. Ja. Da tar det jo litt lengre tid. Men jeg strikker på noe mer... Og det begynte jeg på blondekanten på igjen. Så nå er jeg liksom i gang med to blondekanter. Og det er jo ganske utrolig da. Og nå er jeg straks ferdig med Garden of Giverny i Garnfjernes silke, luksussilke i fargen Lollipop. Og to rette og en vrang. Og så bruker jeg blonda til skymningssjalet til Sofia Capella, heter det vel? Og det... Nå strikker jeg dobbelt tråd med den silken. Mm. Og et sånt tespe er jo 100 gram. Mm. Og hvis jeg hadde strikket enkelt tråd av sokkegarnet, så hadde jeg jo kanskje brukt en... Vel 50-60 gram av vanlig sokkegarn og lollipoppen. Ja, på hele garnet, tenkte jeg. Ja, sånn at det sjalet her blir liksom litt tungt. Mm. Men du, verden, så deilig. Det er liksom så lunt å strikke med. Det er sånn, åh, det er så deilig. Og så blir det jo litt tyngde i garnet. Det blir tyngde i garnet. Så det vil jo falle veldig fint akkurat når du får... Ja, så nå gleder jeg meg veldig til å få det ferdig. Så det rakk jeg i går kveld før jeg ikke rakk mer. Så da har jeg det her igjen. Så det, men nå, av en eller annen merkelig grunn, så har jeg klart å memorere den blonda.
Og det er lettere å strikke etter huet enn Ja, det er klart. Etter mønster. Og så blir det sikkert noe feil da, når jeg sitter her og kiter. Ja. Så blir det feil. Men Det er det da. Jeg tror det blir fint. Det er jo ikke mange omganger nå. Men blonda er enkel, og sjalet er snart ferdig. Så det er det jeg har på pinnene. Så da har vi jo litt å finne på. Ja, jeg håper jeg i hvert fall neste episode at jeg... Nei, det egentlig ferdig. At ikke sitter og rekker opp, i hvert fall. Ja, ja. Vi har vel vår skjerve opprekk, både... Både den ene og den andre. Den ene og den andre. Men Ingel, du har jo kjøpt noe mer. Vil du snakke om det? Skjønner du ingenting. Kjøpt noe mer? Ja. Du satt og viste oss det. Ja. Ja, det var det abonnementet. Ja, nei, jeg har, vi fikk snusen i at det har kommet ut et nytt sånt, elektronisk svensk garnblad. Det heter rett og slett Svenska Garnbladet. Og ja, jeg tok med bare padden så dere kunne se. En ny digital stikktidning med fire nummer av Johanne Lendin. Og det er hun ene dama i... Nordic Knitting podcasten, vet dere. Det er en sånn lydpodcast. Og jeg gikk jo rett ut i det, for jeg fikk, det var nemlig en genser som jeg så mønstre på, som jeg synes var så fin. Og den synes Vigdis var fin. Og den synes Vigdis var fin. Så da kan det vel hende at du blir tre av den da. Ser sånn ut. Det her ligger jo på nettet, så der kan jeg jo vise det bildet. Bildet kan du vise. Ja. Det skinner litt i det lyset, men jeg tror den kommer fram. Jeg vil helst ikke reflektere liksom det rommet. Men i hvert fall, så har jeg abonnert på det bladet, og det var på 98 sider, tror jeg. Mm. Og det var så mye interessant og artig lesing. Mm. Jeg har og ikke finlest hele enda, men det har ikke rekket. Men det var veldig bra, og det var dere også enige i. Ja, enig. Så det vil jeg virkelig anbefale. Det kan kjøpes enkelt nummer, eller du kan abonnere. Jeg har abonnert på alle de fire numrene som skal komme i år. Er det digitalt, eller er det? Det er digitalt, ja. Ja. Så da får du en sånn link, så du kan, når du har betalt. Jeg betalte med PayPal, det gikk fint. For ellers så var det sånn svensk... Swish. Ja. Men det bare, du kan bare skrive melding når du melder deg inn at du vil betale med PayPal. Mm. Så det gikk fint. Mm. Men nei, det var veldig bra. Og masse lekkere mønster, flotte reportasjer, ja, og veldig... tips og triks og garnomtaler. Og, ja. Jeg synes det var bra. Den podcasten er jo også veldig fin å høre på. Den er også veldig fin å høre på. De går jo Nordic Knitting. Det ligger litt i navnet. De er litt nørdete. Mm. Og det er kanskje det bladet litt også. Mm. Jeg er liksom veldig involvert i det her med Fairisle-strikking. Ja, men det er veldig... Ja, jeg synes det var veldig flott. De har jo masse kurs og sånn på Shetland og på... Nei. Jeg så det var annonser for sånne turer til Shetland og... Liksom, det hadde jo vært drømmen. Det hadde vært den store drømmen. Ja, nei, i hvert fall så synes jeg det var veldig bra. Så hvis jeg vil anbefale folk å gå inn og sjekke det opp. Mm. Svenska Garnbladet. Kan dere søke på. Så kommer det opp en sånn informasjonsside. Med linker og noen da. Mm. Har du bestemt deg for garn og farve da, eller? På den genseren? Nei, jeg har lyst til å ha de originalfarvene. Hvitt med blått mønster. Men jeg har ikke bestemt meg for garn. Har du ikke noe igjen etter den flaten kofta? Jo. Nei. Litt, men ikke mye. Men nei. Jeg har kanskje nok blått. Det er en fin blåfarve bare. Mm.
Og jeg har jo da selvfølgelig lyst på hvit med rosa. Mm. Rosa og rødt. For det jo to forskjellige farger i, i den. Jeg løste at det var noen få omganger med tre farger, men det skremmer oss ikke. Nei. Neida. Det klarer vi. Men tenker du at du skal lage kofte, eller skal du lage genser? Du er jo helt vill nå, har du strikket en genser. Jeg er jo helt crazy, men ja. Nei, det har jeg ikke. Jeg har tenkt genser, egentlig. Mm. Vi er litt stumme, for ja. Ingel er ikke så... Du skal alltid ha jakker, og så nå skal du ha genser. Ja, men det er jo liksom det dumt å bryte i stykker det fine mønstret foran, da. Ja. Kan du ha knepping bak? Ja, eller i siden. Det var jammen i meg lurt. Mm. Det er litt knotete. Men hvis ikke du knepper den, så er det jo det samme. Hvis du tar den på, og så knepper den, og så bare ikke tar i armene, og så bare vrir den rundt, så går jo det. Ja da. Ja. Nei, men da, dere får... Se, hva det du har tenkt? Nei, du har ikke rekke å tenke, for jeg viser dere akkurat her. Vegdis gikk rett på. Ja. Men jeg har ikke tenkt så langt enda. Men, det er så bra at jeg for en gang skyld kommer med noe som dere biter på. Ja. For som regel så er det omvendt. Ja, altså, synes dere, du det? Ja, hver eneste gang så er det dere som følger med liksom og filler opp. Veldig. Vi er veldig om oss, Karianne. Ja. Og så kommer jeg hunklene etter, liksom. Mm. Ja, men det er det. Jo. Nå må du vifte på litt, for nå må jeg ha litt... Ja, nå ble jeg jo varm. Det må være at det kom meg varmebølge, tror jeg. Ja. Kanskje det slo om ute? Nei, det er jo nydelig sol ute, men det blåser så. Mm. Og da er det jo ikke så deilig lenger. Jo, det er deilig når den jobber med noe. At ikke det får vært. Ja, men jeg har ikke så veldig mye å jobbe med ute. Nei, men det er bare å komme av. Jeg har så mange river. Ja. Jeg tok jo, jeg vet ikke om jeg fortalte det sist, Arel skulle klippe plenen vårt 17. mai. Og da tok jeg tida på den. Og det tok 3 minutter og 22 sekunder. Ja. Det vil jeg si. Så da skjønner du jo hva plenen jeg har. Du trenger ikke vurdere ikke robotklipper da. Nei. Det gjør vi ikke. Nei. Så nei, jeg har pappa til å slå plenen da. Ja. Så det ordner han med. Ikke da da også. Nei, jeg har jo fått ny veranda. Mm. Er den ferdig? Ja. Ja, så flott. Jeg har hatt snekkert å bytte dekke på verandaen. Mm. Og lage en ny sånn kjellerlem og ny trapp. Og... Er den kjellerlemmen like tung som den andre var? Det blir jo tungt da, for når det er materiale eller sånn tre som er så tjukt. Ja, det er det. Ingel kan alt. Innen fagspråket når det gjelder verandaer. Ja. Det er jo ikke tre. Det er jo laget av tre. Ja. Men det er vel bol. Ja. Ja. Ja, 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 ja. Nei, jeg har ikke noe greie på det, men jeg har jo hatt en snekkert å fikse det, så han har jo greie på det. Ja, da. Det ble så fint at det ble jo så check nytt, for det er jo nytt. Mm. For de bolene begynte å bli veldig dårlige i noen plasser, så jeg var liksom redd for å trå igjennom. Det ville jo vært forsmedelig. Det ville vært veldig ergerlig. Ja. Ja. Så det var godt å få fiksa. Ja. Har du fått ut utemøbler og greier? Nei, jeg har ikke rekket det, for han var jo ferdig akkurat her forrige dag. Ah, ja. Det er veldig ferskt. Det er veldig ferskt. Og så har jeg holdt på med... Ja, i går så var det georginer som skulle gjøre det. Mm. Jeg må ha med den genseren. Sånn pløm er litt varmt. Ja, det er utrolig. Det, for jeg har jo de her jakkene som jeg har strikket flere av. Ja. Herlighet, hva heter de? Peacock? Peacock. Eller? Ja, peacock. Jo, nei, ja, peacock, fordi at jeg har en peacock i vanlig bare finull, og så har jeg en i finull med pløm. Og det merker jeg stor forskjell. Mm. På ja, varme den, og mye varmere den med pløm her. Mhm. Men det er jo veldig fint, for da bruker jeg den fryser. Mm. Jeg tenkte jo det var lurt å ta noe annet enn sånn pløm i den. Men den er jo kashmiri, det er jo ikke akkurat noe... Det er jo veldig godt og varmt det også, da.
Du vil ikke legge den vekk. Nei. Nei, men det, vi kan jo slutte å fyre. Ja, rett og slett. Mm. Du er ikke fyre så fælt. Ja, du fyrer jo ikke nå. Nei, ikke nå, men... Det er jo ikke nå. Fremover er jo ikke tid til å gå med pløm, i hvert fall ikke på dagtid. Nei. Det blir jo sikkert noen kjølige kvelder. Fort. Fort vekk. Ja. Nei, men da... Vi skal gå det. Ja, jeg har egentlig planer om en Arle de skulle spille konsert i Bøkskauen. Og så tenkte at vi kunne... Tenkte jeg at vi kunne spise, det jeg laget jo ikke mat, men da kunne vi spise middag der nede. Så da... Det høres jo veldig deilig ut. Ja, hvis vi avslutter nå, så rekker jeg konserten her. Ja, da synes jeg vi gjør det. Men jeg vet ikke, jeg følte liksom ikke vi hadde noe å komme med da, men... Nei, vi hadde det vi hadde da. Ja, vi hadde det vi hadde. Det var det vi hadde i dag. Og da, til neste gang... Som det er episode 100. Ja, da må vi jo ha noe. Da må vi ha litt da, mer å vi skal legge, bringe til torgs. Vi skal virkelig jobbe med saken. Ja. Mm. Jeg kan ikke love konfetti hvis ikke vi kan spille inn hos dere. Serpentiner kan vi ha. Ja, det kan vi ha. Ja, det er lett å rette opp i. Men vi har vel nesten... Men vi kan vel egentlig snart flytte ut i sommerstudioet nå? Vi kan det. Fakta. Fakta. Ja, jeg tenkte jeg har ikke tenkt på før nå. Nei, men utemøblen er ute, så da er det plass der. Hørs. Ja, nei da, men vi får se da. Hva vi gjør neste gang. Blir bra. Det skal bli spennende å se hva vi klarer å koke sammen. Og så strikk noen lapper da, til den gullsløyfeteppet. Ja. Margrethes hobbykrok, der ligger informasjon. Helt i slutten av episoden. Ja, det er en egen episode. Ja. Med det. Så det... Vi får støtte... Vi støtter så godt vi kan. Ja. Mm. Yes, så snakkes vi da. Det gjør vi. Ha det! Ha det! Ha det!